vi skulle formulere energibalansene for varmeveksler. Veldig stilisert så ser det sånn ut. Medstrøms varmeveksler denne gangen. Varm strøm inn, varm strøm ut. Varme Q strømmer fra varm til kald strøm. Kald strøm inn og ut. Og hvis vi da ser på varm side, så er jo energibalansen akkurat sånn som vi har lært tidligere i og for seg. H ut er lik H inn minus Q. Minus Q fordi varme avgis fra den varme siden. Eller om vi vil H ut minus H inn lik delta H er lik minus Q, sant? Og for kald side så er det omtrent tilsvarende. H ut er lik H inn pluss Q. Pluss Q for nå tilføres varmemengden Q fra den varme siden da. H ut minus H inn er lik Q da for kald side. Og når vi regner med varmeveksler, så regner vi vanligvis på massebasis. Det er ikke noe veien for å regne på molbasis. Vi kan godt gjøre det også, det gir samme resultat, men som oftest så ser dere oppgavene formulert på massebasis. Så på massebasis så har vi da at entalpien, sant, er lik masse strøm ganget med spesifikk entalpi, entalpi per kilo, liten h. Og hvis vi har konstant varmekapasitet, så kan vi uttrykke entalpien i en strøm som H, som altså da er lik M ganget med lille h, er lik massestrømmen ganget med CP ganget med T minus T ref. Der, da har vi altså definert entalpi utifra komponenten. Så vi har definert at entalpien er null ved referansetemperaturen. Det er det hensiktsmessig å gjøre fordi vi ikke har noen kjemisk reaksjon eller noen endring i kjemisk sammensetning. Hvis ikke vi hadde gjort det, så hadde vi fått med dannelsesentalpiledd også. Men vi skal se senere at i alle beregninger så ville det uansett falle bort. Og det kommer også denne referansetemperaturen til å gjøre, skal jeg vise dere snart. Så hvis vi da ser på den varme siden videre,
så hadde vi altså hatt minus Q, det var lik H ut minus H inn. Så deler jeg på minus 1, som betyr at jeg bytter om ut og inn, og innfører den definisjonen her. Hvis vi da skriver det helt ut, så får vi Q er lik M ganget med CP, M-prikk kanskje. Ganget med H inn, ok, det var T inn minus T ref, sånn. Og så blir det da minus det som går ut, når jeg snudde om på fortegnen her. M CP T ut minus T ref. Da ser dere det at siden vi har konstant varmekapasitet, og så står MCP der, MCP her, så vil TRF falle ut av ligningen, ikke sant? Der har jeg minus TRF, der har jeg minus minus TRF, altså pluss TRF. Så den faller ut, og vi står igjen med at Q er lik MCP T inn minus T ut. Nå var dette for varm side, så T inn er høyere enn T ut, det er et positivt tall, så det avgis en positiv varmemengde til kald side. For kald side så blir det nesten likt. Da har vi fått satt opp de ligningene vi trenger for å regne på varmevekslere. Jeg skal skissere hvordan vi ofte bruker dette. Beregningsmåte for det vi kaller designoppgave. Designoppgave den går ut på å regne ut hvor stor varmeveksler trenger vi? Hvilket areal skal den ha? Vi tenker oss at vi skal lage en ny prosess og kjøpe en varmeveksler, og så må vi finne ut hvor stor trenger vi. Og da starter man
med å bruke energibalansen. Til å finne Q varmestrømmen. Det forutsetter jo da at man kjenner temperatur ut og temperatur inn på minst én side, og så må man kjenne massestrøm og varmekapasitet. Eller eventuelt regne ut varmekapasiteten da. Og det vil være typisk for en designoppgave at man vet hvor mye som strømmer, vi vet hvor mye vi ønsker å varme det opp eller ned. Følgelig så kan vi regne ut hvor stor må Q være. Så bruker vi, typisk så vet man kanskje hvor stort oppvarmingsbehov man har. Eventuelt man vet hvor mye kjølebehov man har, altså hvor mye nedkjølingsbehov man har, sånn at man kjenner den ene siden. Og så vet man, ok, hva er, hvis vi tar kjølecase, hva er temperaturen på kjølevann, vet man typisk. Det er for eksempel vanligvis rundt 10 grader, som kan man bruke som designeksempel. Det er, hva er temperaturen på det tilgjengelige friskvannet i nærheten av fabrikken. Og da kan man regne ut den siste temperaturen, altså hva er temperaturen ut på kjølevannsiden. Så vi finner alle temperaturene. Alle T ut og inn. Og så regner vi ut logaritmisk midlere temperatur. Og når vi kjenner logaritmisk midlere temperatur og Q, så kan vi bruke Q lik delta T LM ganget med U ganget med A til å finne U ganget med A. Nå var det jo arealet jeg skulle finne. Og den U-en, den må vi finne i en eller annen tabell. Da må man se hvilke væsker er det snakk om. Er det vann, vann? Er det gass, gass? Hvilke trykk er det snakk om? Så man går inn i en tabell, slår opp U. Og finner A. Vi skal illustrere den måten å regne en oppgave på med et eksempel. Eksempelet er at vi har en motstrøms varmeveksler med olje på den ene siden og vann på den andre siden. Omtrent det samme eksempelet vi så på i stad. Skisser opp varmeveksleren. Motstrøm, så vi har varm side, kald. Og på varm side så har jeg 300 grader inn, 1 kilo per sekund. Det er 50 grader på det som går ut. På den kalde siden så går det kjølevann på 10 grader inn. Og kjølemediet, eller vannet har en varmekapasitet, Cp lik 4
kilojoule per kilogram. Og oljen på den varme siden, her er Cp lik 3 kilojoule per kilogram. Det er de opplysningene jeg har. Hva er temperaturen der, er spørsmål. Hva er arealet? Det er spørsmål om at det mangler en opplysning. Ja. Denne strømmen er på 10 kilo per sekund. Da tror jeg det er løsbart. Så da skal vi bruke skjemaet her. Starte med å finne Q. For å finne Q så må vi begynne med det vi kjenner. Og det vi kjenner er varm side. Den er entydig bestemt. Vi kjenner massestrømmen. Vi kjenner temperatur inn, vi kjenner temperatur ut, vi kjenner varmekapasiteten. Så her kjenner jeg alle opplysninger både på innsiden og utsiden, og da kan jeg regne ut hvor mye varme Q som er avgitt ifra den varme siden. Så jeg bruker energibalansen. På varm side. Og det er den vi utledet i sted. Q altså er lik mH ganget med Cp. H, massestrøm, ganget med TH inn, minus TH ut. Dette er jo da i og for seg lik endringen i entalpi, ikke sant? Delta H for varm strøm, entalpi. Inn minus entalpi ut. Da kan vi sette inn tall. Det var altså 1 kilo per sekund ganget med 3 varmekapasitet på 3 kilojoule per kilogram og kelvin ganget med temperaturdifferansen. Inntemperaturen er 300, minus uttemperaturen som var 50. Og da får vi at det her det er lik 750 kilojoule per sekund. Som er det samme som kilowatt. Ok, da har vi fått til trinn 1. Vi har funnet Q, mengde varme som er overført. Det vi da kan regne ut, det er temperaturen ut på kald side. For nå vet vi hva som går inn på kald side, så vi kjenner entalpien inn. Så kjenner vi varmen som tilføres kald side, og da kan vi regne ut hva er temperaturen ut på kald side. Da er det det eneste ukjente. Så da har vi altså tilsvarende Q, samme Q-en er lik massestrømmen på kald side, ganget med varmekapasiteten, ganget med TC ut minus TC inn. Det er den ukjente, ikke sant? Så da løser vi med hensyn på TC ut.
TC ut minus TC inn er lik Q delt på massestrømmen ganget med varmekapasiteten, sånn. Kan vi jo sette inn en tall. Ja, flytter over denne like godt. Så TC ut er lik, setter inn tallene 750, som vi nettopp regnet ut, kilowatt, delt på massestrømmen på 10 kilo per sekund, ganget med varmekapasiteten på 4. Og så inntemperaturen, den var 10 grader. Sånn. Og da får vi at det her er lik 28,8 grader Celsius, uttemperaturen på kald side. Ettersom jeg hele tiden jobber med temperaturdifferanser her, så er det litt tips som har på med å bruke Celsius eller Kelvin. Men dere kan godt bruke Kelvin for ordens skyld. For noen ganger er det viktig at man ikke gjør det, det er feil. Ok, da var vi kommet til punkt 3. Da kjenner vi Q. Vi kjenner alle temperaturene. Så da kan vi regne ut Q og logaritmisk, eller kan vi bruke Q, regne ut logaritmisk midlere temperatur og finne U ganger A. Så da trenger vi altså logaritmisk midlere. Det var den som var lik delta T1 minus delta T2, delt på ln til delta T1, delt på delta T2. Sånn. Og da er det lurt å se litt på figuren, så man holder tunga rett i munnen her. Her har vi side 1, her har vi side 2. Så da har vi altså 300 minus den temperaturen vi nettopp regnet ut. Det er delta T1. Delta T1 er lik 300 minus, hva var det når vi regnet ut, 28,8. Det var den ene. Delta T2 det var altså 50 grader minus 10 grader. Lik 40 grader, ok? Så da setter vi inn det. Minus 40. Delt på ln til 271,2 delt på 40. Sånn. Og knotter man inn det der, så får vi 120,8. Da kan vi regne ut U ganget med A. Det er da... Nå så dere brukte delta T LM direkte. Det er riktig fordi det er en ren motstrømsveksler. Hvis ikke burde vi hatt den der korreksjonsfaktoren, men her var det ideell motstrøm. Ja. Vil det ikke bli 120,8 grader Celsius? Ja, nå er det her en temperaturdifferens, så det er det samme. Men du hadde ikke fått feil hvis du hadde skrivet Celsius, nei. Det går fint. Så da, altså, da har vi kommet til punkt 3 her. Så da skal vi regne ut U gange A. Og det er altså Q
er lik delta T logaritmisk middelere ganget med U ganget med A. Så U ganger A lik Q delt på delta T LM. Q var 750 kilowatt. Delt på 120,8 kelvin. Og det er lik 6,2 kilowatt per kelvin. Ok. Nå i den oppgaven her så hadde vi vann på den ene siden, og så hadde vi olje på den andre siden. Skal man da finne U ganger A, så må vi inn i et tabellverk. Sånne tabeller ser ut sånn som det her. Det er tabell 5.1 i læreboka. Det dere da ser er at her er det oppgitt U-er for en del tilfeller av hva man har på de to sidene. Vann på den ene siden, luft og ulike gasser ved forskjellig trykk på andre siden, ser dere. Jo høyere trykk i gassen, jo høyere varmeovergangstall. Hvorfor er det sånn, tror dere? Hvorfor øker varmeovergangstallet hvis vi har en gass med høyere trykk? Det har med kontakt å gjøre. Høyere trykk i gassen betyr at det er tettere mellom atomene i gassen. Og da er det flere atomer til enhver tid som er i kontakt med den varme flaten. Og da er det flere atomer som kan ta imot varmeenergi og bringe den ut. Her har vi caset vårt, vann og olje. Dere ser det er oppgitt et intervall her fra 740 til 850 som varmeovergangstall. Så da kan vi jo gjette på at det er fornuftig å ta et tall i midten der, kanskje, 800. Fra tabell. U er lik 800 kilowatt per kelvin og kvadratmeter. Unnskyld, 800 watt var det. Beklager. Watt per kelvin og kvadratmeter. Da kan vi regne ut arealet. Så A er lik U ganget med A delt på U. Det virker jo logisk. Er lik 6,2 kilowatt per kelvin var enheten på den, delt på 800. Ok, jeg burde tatt, ja, det går bra. Vi kan ta 0,8. 0,8 kilowatt per kelvin og kvadratmeter. Det jeg nå gjorde var at jeg satte inn 0,8 kilowatt i stedet for å få samme enhet over og under, ikke sant? Forkortet jeg de og kelvin, og vi står igjen med kvadratmeter. Det ser bra ut. Da finner vi at arealet til veksleren, det er 7,8 kvadratmeter. Det er en forholdsvis liten varmeveksler i industriell sammenheng. Det der var jo et veldig sånn rett frem eksempel med en ren motstrømsveksler. Jeg tenkte jeg skulle se på et litt mer avansert eksempel, der vi sammenligner med å motstrøm. Det er det som er
øving 5-2, som er med medstrøm og motstrøm og topass strømning. Skisserer opp caset først. Nå tegner jeg det først som et rent motstrømscase. Og her har vi oppgitt en varm innstrøm, TH inn, som er lik 37,5 grad. Og så har vi varmetemperaturen ut, 20 grader. Kaldetemperaturen inn, 12 grader. Og den kalde ut er også oppgitt til 17 grader. Varmestrømmen Q er også oppgitt. Q er lik 73,3 kW. Så har vi fått oppgitt en U. Den er lik 200 watt per kvadratmeter og kelvin. Og varmekapasiteten til væskene på begge sider. Den er lik 4,18. Kilojoule per kilogram og kelvin. Da har vi hele informasjonen om oppgaven, og oppgaven den er å beregne kjølevannsmengde. Altså MC. Og så skal vi regne på kjølevannsmengde og areal. Og vi skal regne på det for motstrømscase, medstrømscase og med to pass. To pass på rørsiden. Selv om oppgaven er litt annerledes formulert. Nå kjenner vi alle temperaturene, og vi kjenner varmemengden som overføres. Vi kjenner ikke massestrømmen på kald side, og vi kjenner ikke massestrømmen på varm side. Men det er fremdeles bare én ukjent. Så det kan vi finne fra energibalansene. Så først kjølevannsmengden. Og da bruker jeg energibalansen på kald side, så Q er lik MC ganget med CP ganget med delta T på kald side.
Og da er det bare MC som er ukjent, kjenner varmekapasitet, kjenner temperaturer, kjenner Q. Så MC, den er lik varmemengden som overføres, 73,3 kW. Delt på CP, som var 4,18. Og temperaturdifferansen på kald side, det var også 17 grader minus 12 grader. 17,5 skal det. Og knotter man inn det, så får vi at det er 3,9 kilogram per sekund. Så skal vi regne ut, og den kjølevannsmengden, den kommer til å være det samme, uavhengig av om vi har medstrøm, motstrøm eller topass, fordi den er entydig gitt av de oppgitte temperaturene og den oppgitte varmeoverføringen. Så det som kommer til å endre seg, avhengig av hvordan varmeveksleren ser ut, medstrøm, motstrøm, topass, det er det nødvendige arealet. Så det skal vi regne ut nå. Så B. Areal for motstrøm. Og for å finne det arealet, så må vi bruke den varmeoverføringsligninga. Q er lik delta T logaritmisk midlere, ganget med U, ganget med A. U hadde vi fått oppgitt. Alle temperaturene kjenner vi. Q har vi fått oppgitt, så det er bare å regne ut A. Og nå hadde vi et ideelt motstrømstilfelle, så det kommer ikke inn noen korreksjonsfaktor. Så tar vi og ser på hva er de to sidene. Her har vi side 1, side 2. Delta T1 er altså 37,5 minus 17,5. Som er lik 20 grader. Delta T2. Det var da den andre siden. Der hadde jeg 20 grader og 12 grader. 20 minus 12 er lik 8. Delta T logaritmisk midlere er da lik 20 minus 8 delt på ln til 20 delt på 8. Det er lik 13,1 grader. Sånn, og da kan vi sette inn her i uttrykket for A. Så A er lik Q delt på delta T logaritmisk midlere ganget med U. Sånn. Er lik 73,3, den hadde vi fått oppgitt, den overførte varmen. Logaritmisk midlere var 13,1. U hadde vi fått oppgitt til 200. Bra forslag, skal vi se. Der ja, har vi kilowatt. Det har du veldig, veldig rett i, skal vi se. Watt. Så da må vi inn med, da får vi gjøre om den der til 0,2, tenker jeg. 0,2. Da blir det på kilowatt-enhet. Bra. Og regner jeg ut det der, så får jeg at det her blir
28 kvadratmeter. Kan det stemme med de justerte dataene? 73 delt på... Skal vi se, det blir 2,6. Ja, det stemmer omtrent. Jeg bare hadde ikke skrevet det riktig i løsningsforslaget. Så 28 kvadratmeter i motstrømstilfelle. Hvis vi i stedet har medstrøm, det er oppgave C. Da endrer ting seg litt her i figuren min. Da ser figuren sånn ut. Vi får T kall inn her. Og T kall inn, den var 12. Så har vi T kall ut. Den var 17,5. Sånn endret figuren seg da. Du kan se at det fremdeles er kaldere på kald ut enn det er på varm ut, så det er rimelig. De to kan ikke krysse hverandre. I verste fall kan de bli nesten lik. Og vi skal igjen regne ut hva blir arealet nå. Da må vi regne ut ny logaritmisk midlere temperatur. Vi må finne ny delta 1 og delta T1 og delta T2. Delta T1, den har nå endret seg. 37,5 minus 12. Så den er 25,5. Delta T2, der har vi 20 og 17,5. Det ligger 2,5. Setter vi inn dette her i uttrykket, så får vi 25,5 minus 2,5 delt på ln til 25,5 delt på 2,5. Og det er lik 9,9 kelvin. Der begynner vi å se hvilken vei det går. Her hadde vi gjennomsnittlig temperaturdifferans på 13,1. Nå er den lavere enn 9,9. Når temperaturdifferansen er lavere, så betyr det at vi trenger et større areal for å overføre den samme varmemengden. Så når vi nå regner ut arealet på samme vis, A er lik Q delt på delta T LM ganget med U. Varmeoverføringen er den samme. 73,3. Deler vi på 9,9 ganget med 0,2 som var varmeovergangstallet. Og da må vi opp i et areal på 37 kvadratmeter. Da er tiden min ute. Jeg må gi meg der. Det betyr at jeg må ta topass-case i neste time. Og jeg skal ta litt mer oppsummering av kapittel 5. Men deretter vil jeg gå videre i kapittel 6 i neste uke. Og da må dere ha takk for i dag.